Det er topp 5 hardeste økta det her. Det er lov å ta i dag. Løper du bare sykler-vest? Ja. Men det kan jeg ha med vest bort til start da. Det er 11 ja, det kan du. Det er 11. Nei, må ri det. Hva er det for bil? 2,5. Det var jo faen... Det var jo faen is ut der! 11! Det er derfor jeg kikket på den litt tidlig etter å kjøre det. Jeg har parkeringskjeller, så det kan være litt tidlig. Den der var jævla mye diggere enn dem vi har hatt før. Er det en ny år? Ja, det er en ny år. Den har ikke jeg fått. Den der var helt kongen. 6x6, 2 minutter pause. Det er lov å ta i dag. Ja! Kom igjen nå! Kom igjen! Løpingen ved Stava er... Noen gjør det som elgrip, så noen gjør det som løpingen ved Stava. Så her er ikke noe teknikk, her er kun pumpa. Hjertepumpa som er i fokus. Mye også. Didrik har vært veldig særkjeste. Han vant jo NM i terrengløp forrige helg. Og du ser han er rapp og kjapp på støyet. Så det... Det virker lovende. Hva med de andre? De er, som du ser, de er ikke langt bak, så det her er bra nivå på gutta nå. Altså. Det virker veldig, veldig bra. Men gutta! Ja, bra! Feil brost. Det er jo bra. Klitten? Ja. Jeg lov det. Jeg hadde hjertet over, så hadde hjertet gitt beskjed at det er bare helt idiotisk. Det er dumt i det, og så... Ja, det...